Hej alla sammen, välkomna tillbaka till min kanal. Power on. Bluetooth connected. Yes. Det här är starten på en langhelgsvlogg. Grunnen till att jag har på mig, det är egentligen väldigt rart att jag har på mig det när det regnar. Nu är så klockan 5. Jag ska nu först till kontoret och möta Amalie och Tina. Vi ska dra vidare på en filmvisning på Odeon Kino. Filmvisningen från där Jenny var i, alltså Jenny Sofia var i Bangladesh. Så jag gläder mig skickligt. Jag gläder mig skickligt att se den videon och så tror jag det är någon rull löper. Jag vet inte. Jag bara har följt jag läst ett annat ställe men så finner jag det för på något inte finner det inte. Så vet inte helt egentligen. Jag hoppar inte det för jag hatar rull löper. Det är jätteskummelt, syns jag. Men han ska i alla fall dra på kontoret, ta med Mac-en min och bara jobba sån väldigt raskt. Bitte lite grann. Så kan jag egentligen se så där för det regnar och då ska jag ta på kameran där ute känner jag. Nu byter jag till en jacka som i alla fall är lite mer mottaglig och det på sig för regn. I morgon tidigt så reser jag till Bergen, så det blir skikligt skikligt gøy. Jag ska resa med någon folk som jag drog på språkresa med. Ska vi besöka någon jag känner eller alltså någon från språkresan i Bergen. I morgon ska jag ha en samhällsfagstimme från 8:15 till 9:00 som 45 minuter på skolan. Och så ska jag dra till Bergen. Men ja, nu måste jag egentligen farta och gå. Bara bli med den helgen här. Det blir väldigt väldigt kosligt. Jag gläder mig skickligt. Yes, okay, let's go. Yes, I'm vlogging. Hela helgen. Hello guys, I'm at the office and here is Amalia and here is Tina. They be eating pizza and they be working, overworking. Overworking! Ja, ska vi börja med Vegas mot Odeon Kino. Tör jag lägga av kameran? Nej, bara kör på dig. Har du gått till att, eller, nej. Nej, i hvert fall ska vi upp till Kino dagen min, jag vill säga. Så vi kan ses sikkert där uppe, jag orkar inte att blogga mer. Ha det! What the fuck are you doing? I'm packing in, wrapping in a pizza sticky. Yes. Slices. Slices. Very good. Thanks. Mm. Godt å finne løsninger. Får vi ikke smake papir da? Nei. It's the... Gidder du å holde den her med seksen? Ja. Og så må vi få høre hva folk synes om likes. Jeg synes det teit at likes er borte. På Instagram? Ja. Ja. Hva din mening om det? Jeg vil bare at folk skal vite hvor mange som alle skal være. Men du ser det vel selv? Ja, ja, men du ser ikke det. Men har det gått bort deg? Ja, ikke noe det. Vi hadde en fin måte å løse det på, hadde det vært bra, men nå står Heine Berntsen og han. Nå sitter vi i hvert fall og venter på T-banen. Kult da. Come at me, please. Inn på kinoen og har møtt Victoria og Sara som sitter der borte. Yes. Og vi er klare for filmvisning. Yay! Jeg er slush. Yes. Jeg er alltid slush på kino. Yay, love that. Jeg kjøpte Sprite faktisk. Ikke Pepsi Max, fordi jeg har drukket Pepsi Max allerede. Jeg tenkte faktisk ikke på, jeg reagerte ikke på Sprite. Iconic. Livet før Basha var traumatiserende. Men gjennom rådgivning, rehabilitering og yrkesopplæring har de fått muligheten til å starte et nytt liv. Og der var det plutselig morgen. Jeg glemte å avslutte vloggen i går. Men det var så veldig gøy på eventet med Jenny. Filmen var dritfin, herregud. Altså, I cried multiple times. Jeg har på meg musikk på ørene, så jeg vet ikke om jeg snakker høyt eller lavt, eller hva jeg gjør. Nå er klokka 7:55, og jeg er på vei til skolen fra 1 time. Jeg må ha skole fra 7:45 til 9:00.
Så det 45 minutter på skolen. Og jeg blir forsinket, så det blir sikkert sånn en halvtime på skolen i dag. Dritirriterende at det sånn på morgenen, men ja, må jo det. Og så skal jeg til Bergen etter det. Fordi da har de andre mediefag, og da kan jeg dra til Bergen, fordi jeg vlogger jo, og det er jo medierelatert og alt det greiene der. Så ja, da har jeg tatt på meg brødskiva mi og vannet mitt, og er klar for litt samfunnsfag. Og så drar jeg rett hjem til kofferten min, og så rett til Oslo S, og så er det Bergen, altså. Maybe it's Maybelline. Mental illness. Maybe it's mental. Oi, nå må du flytte. Nå må gå. Ja. Hei, ha det. Så nå så er jeg ferdig på skolen allerede. Klokka er 8:50. Vi ble til og med liksom ferdig med timen litt før det vi egentlig skulle. Så det var veldig deilig, så jeg var jo egentlig bare på skolen i ja, 20 minutter. Men i hvert fall skal jeg hjem nå og hente kofferten min og dra til Oslo S. Og så skal jeg ta toget til Gardermoen og møte Karen og Ingrid der. Ja. Nå så driver jeg bare og pakker ferdig kofferten. Ta med for å bli, fordi jeg vet aldri hva som skal skje i Bergen. Det regner jo så jævlig mye der, ikke sant? Mamma har laget, mamma har skrevet lapp til meg. God tur, love you evig. Ho Anita er god, altså. Love you too. Sånn, fikk det til jeg, så da er denne lokka. Oh. Nei, men da ses vi egentlig på Gardermoen. Ha det. Nå har jeg kommet inn på Gardermoen og har møtt. Hallo! Og hallo! Nå har vi kommet inn på Gardermoen og har kommet gjennom sikkerhetskontrollen. Det var et helvete som alltid. Jeg tror jeg brukte 6 sånne, hva heter det, bokser. Så det, ja. Men nå er vi i hvert fall inne og skal ha noe å spise før vi setter kursen mot Bergen, eller hva? Yes! Det var din tips med mozzarella og skinke. Det var meg, vet du. 150 kroner for den. Ja, ja. Åh, nå tja. Når går det? 13.20. Ja. Vet du hva, Adrian, vet du hva? De tok Urban Decay settingsplanen min. Nei. Jo. Da kjøpte jeg meg litt grann sushi også, fordi jeg ble ikke mett av bare den brødskiva. Så da har vi brukt nærmere 500 kroner før turen har startet på bare mat, så det... Oi. Da klarte jeg jo. Klart å miste spisepinnen. Altså, i dag er livet helt nydelig. Men det er fint det. I'm a blogger. Nå har vi kommet oss inn på flyet.
ikke så taper, skjønner du? Rine, har vi gleden av å fyre på fjellet til Bergen. Flytid på rundt 40 minutter, fine flyforhold til reis, og det er utenfor på Vestlandet. Oh my god, that's the big one. Jeg venter til alle har gått ut, fordi vi ikke orker å stresse. Hello. Bergen, hi, how are you? Der er det skiltet. Nei, kan vi gå ut og se på det skiltet? Jeg vil se på det Bergen-skiltet. Det var mye finere enn Gardermoen her, altså. Mm. Man føler seg så powerful når man går gjennom sånne dører. Oi, hun holdt kofferten på å falle rett ned. Ok, og en parti som knuste. Where are my fans? Da vi i Bergen og venter på Andrea og Thea, som de vi skal sove hos. De kommer og henter oss. Fått streng beskjed om at vi ikke skal gå ut herfra, så da sitter vi egentlig bare her og venter. Der de. There they are. Hei. Oh. Hallo. Yes! Der er Bergen-skiltet, jeg kjente jeg ble litt større sjukk nå. Nå skal vi ta bybane! Eller skal vi? Det er bare Bergen som har det. Ja. Oh, hi there. Thea. Welcome to Bergen. We're back. Yes. Now we're on menu. No camera, please. No. Hey, but no spot. Wait, yeah. Now we're on menu. Hello, can we take a thumbnail here? Ja, alle bare kommer oss og smiler. Ja, så må vi. Ja, yeah, takk. Nå er vi på meny, og vi kan bare handle litt snacks og litt sånn forskjellig da. Kult. Hallo! Hallo! Hva heter dere? Tobias. Så hyggelig. Nå er vi utenfor kjøpesenteret, da vi har tilbrunget. Norsk ord for at where are you? Hvertfall, vi har vært her de siste timene. Nå skal vi hjem til Thea, og jeg vet ikke helt hva vi skal, men hvertfall slappe av litt og... Må vi ikke på andre siden? Ja, ha det. Det er så jævlig! I'm a virgin! Nei, nei, nei! I'm a virgin! Knep! Nå venter vi på bussen! Halleluja! Halleluja, praise the Lord! Hvor er bilen min? Hvor er mobilen min? Hvor er mobilen min? My phone went down! Takk for faen! Nei, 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 min mobil! Åh, jeg! Gubbelig skal jeg være med på! Der er det to slik slitne jenter. Faen, altså! Jeg får noe blingsket av deg nå, Karl. Nå skal vi til byen for å møte Marie som kommer fra Førde. Jeg må si en god. Jeg må for å dra på fløyen. Ja, og så etter det skal vi reise til fløyen. Er ikke det? Dere burde gå opp, må vi løpe? Jeg orker ikke. Ja, jeg kommer ikke til å løpe. Da burde vi starte. I'm not gonna run. Jeg ble sur, jeg var sånn. Hei, det er ikke gøy. Jeg bare orker ikke å være en del av det. Karl, ta batterien. Nei! Nå er vi i byen. Marie! Herregud. Det er veldig fint her da. So pretty. Er det fint her? Ja. Ja. Så bra. Happy girl.
Jeg vet ikke om vi får se. Hvorfor det? Yes! Vi rakk akkurat ikke den fløybanen der. Nå sitter jeg her en halvtime. Ja, ja, så kan det gå. Helvete! We are in the fløybane, waiting to go up. Hallo, sånn særlig. Du sitter helt foran. Jeg gleder meg. Det er sånn 20 minutter før den går da, men ja. Oh my god. So this is Bergen, guys. Det var faktisk sykt fint. Se alle stjernene på himmelen. Ingen. Åh, det er nok knekke hvis det er stående. Nå skal vi vente på Marte som kommer med den båten der. Det er sånn på siste mann, og så er vi alle samlet. Hey guys, we're at Andrea's house now. I'm here with Mary. And hello, like you're in the mirror, Leo. Nå er Andrea oppe og henter vann og sånt til oss, liksom. Karen er på toalettet. Her er Andrea. Oh no! Oh, she brought a fucking mugge. Oh. Yes! Nå skal vi bare legge oss fordi klokka er sent, så vi kan ses i morgen. Bye, guys. Good morning, guys. Nå er det lørdag, og vi er på vei til byen. Hello, guys. Hi, how are you? Så nå kommer bussen snart. And we're about to go to town. Nå er klokka 3, akkurat faktisk. I dag så har vi egentlig bare vært litt rundt i byen og bare shoppet litt. Jeg har vært litt på Weekday og kjøpt den her faktisk, den her genseren her, og en sånn genser til. Og nå har de andre dratt, for de skal gå litt rundt før det er sånn lysfest, eller ja, det er noe sånne greier. Jeg skal møte Stina, Stina Talling. You guys all probably know who that is. Jeg tror den er like rundt hjørnet. Å nei, det er så dårlig fokus. Se. Åh, det er sånn tusen. Yay! Yay, hello guys! Hello guys! Nå er en ekte bergenser her i Bergen. Vi er på Olivia. Yep. Waiting for our pizzas. Oh yes! Bye guys! Gonna eat! Bye! Nå så fikk Stina pizzaen sin. Men så var det tydeligvis feil. Så jeg fikk ikke pizzaen min ennå. Så da fikk jeg gratis pizza. For the way. Gratis. Håper Stina også får. Ja. Så skriver jeg annonsen, jeg tror. Nå er Stina og jeg ferdig på Olivia. Jeg er så lav at du ikke får meg med en gang. Vi er så ferdig å spise, og Stina fikk også gratis alt sammen. Så, yes, takk for det. Ja, Olivia really saved us. Jeg skal møte de andre igjen nå, og Stina skal også samme vei, så da tar vi følge bort dit. Yay! Hei! Hey guys, det er lenge siden jeg oppdaterte dere, men nå er det passet egentlig fint å stå bare oppå den julegaven. Nei, der kommer den der. Der. Litt skjevt, men det går bra. Nå er klokka sånn 12:01 eller noe sånt nå. Og vi har egentlig bare chillet i kveld. Vært litt dårlig på å vlogge, men ja, ja, sånn er det. I morgen tidlig drar vi hjem klokka 12:30. Drar jeg og Karen og Ingrid til flygplatsen for å ta flyget hjem til Oslo. Så ja, nå skal jeg og Marie ligge oss, de andre sitter ute. Så vi kan egentlig snakkes tomorrow. Good night, guys. Da falt den kofferten til Karen, ja.
Nei, men god må... Oi, sånn, jeg bare får kamera ned, ja. Yes, Christmas tree. Thank you. Bye. Are you guys ready to go home? No. I like it. That's where I come.